Bevaring av bevegelsesmengde når de ytre kreftene ikke er null. Og så sagt at de ytre kreftene må være null. Det vil si krefter som her. Hvis du har en kloss her, og en kloss her for eksempel, og de skal kollidere, som en fart sand og sand for eksempel, da er det jo typisk friksjon her. Vil det si at, og det er jo ytre krefter. Hvorfor er det ytre krefter? Jo, det er fordi at systemet vårt består kun av de to tingene her, i det tilfellet her, som kolliderer. Kun av kloss A og kloss B. Det er systemet vårt. Alle krefter som kommer fra de to, det er indre krefter. Så når A krasjer med B, når A dytter på B når de kolliderer, da er det indre kraft, og B dytter tilbake med tilsvarende kraft. Men krefter fra andre objekt, fra for eksempel underlaget her, eller for luftmotstand, eller gravitasjon som trekker ned, slike ting, det er ytre krefter, fordi det er påvirket av andre ting enn det som er i systemet selv. Så det er forskjellen på indre og ytre krefter i den sammenhengen her. Og påstanden er da at den her er kun gyldig dersom de ytre kreftene er null. Og det er jo sant. Eller dersom de ytre kreftene summeres opp til null. Det er korrekt, men approksimativt så kan vi godt ha ytre krefter her. Det som er saken da, det er at når de to her kolliderer da, sånn bang, bang, A, B, så vil vi kunne si at her er kraft, F på A da, og tilsvarende her, F på B, som er motkraften til FA. Hvis de er mye større enn disse friksjonskreftene, da er det greit. Så hvis F, A, FB er mye større, enn de ytre kreftene, RA, RB, så er det ok. P, bevaring av bevegelsesmengde. Så det er betingelsen, og det er nesten alltid tilfelle. Og faktisk og idealisert så er det alltid tilfelle, fordi kollisjon er ikke nødvendigvis så veldig veldefinert. Den er en idealisering, og så kan alltid slå, for hvor lang tid varer kollisjonen? Vel, det diskuterer ikke oss her. Så i prinsippet kan den vare tid utrolig liten. Det betyr bare at den kraften her blir utrolig stor. Og så gjenger ikke egentlig inn i diskusjonen av en kollisjon som tek tid her. Det kunne oss gjort med fjøre for eksempel, men oss trenger ikke gjøre det her. Så det betyr at oss kan la på en måte delta T bli veldig liten. Det betyr i tur at kraften må bli veldig stor. Og mye større enn R. Så det er ikke noe vanskelig å idealisere den modellen slik at de ytre kreftene som virker blir mye mindre enn kollisjonskreftene. Og det er en helt ok idealisering. Den fungerer altså bare det. Den er helt rimelig. Ja. Nå skal for øvrig se at kraft her ganger den delta T-en som det snakker om. Så kraften ganger delta T. Begge to her er litt uklare, sant? Og så kan da den gå veldig, bli veldig liten, da blir den veldig stor. Så det er ikke egentlig noe kraft eller noe delta T som er veldig definert i den idealiseringen, eller i kollisjonen vår her. Men de tilsvarer en endring i impuls i bevegelsesmengde. De tilsvarer en endring i bevegelsesmengde. Kraft gang delta T som vi kjører tilbake til mot slutten av kapitlet. Og det er den som er relevant. Det er den her som er relevant. Og den gir nettopp endringer i de to. Ja, så konklusjonen er da at selv om de ytre kreftene ikke er null, så er det vanligvis inget problem.